Hei folkens, da er jeg klart for en ny video. Og nå sitter vi på et fly. Her sitter gjengen. To stykker sitter litt lenge bak da, det skal sies. Men tre av oss har vært oppgradert. Så det er jo nå skal vi gå gjennom, Emil og Ole skal gå gjennom hva som er viktig når vi sitter her nå. For det er jo sikkert noen fordeler kontra å sitte bak. Så, men for å si det først da, vi skal til Miami. Det blir en hurra med tur, ja. Tur heter det. Skal feire. Hva skal vi feire? Feire en bra sesong, eller? Ja. Par OL-gull. Og så skal vi feire en ny blazer. Så skal vi feire en ny hoodie, det er søla her også. Nei. Så vi kan feire en, ja. Ja, feire. Ok, vi må vise oss først nå. En pute. Ok. Dyne. Truen. Ja. Men Ole, du er jo en lang mann, så det er fordel for deg å bli oppgradert her. Ja, det var godt til guttene her. Ja. Det var bra det. Du har jo eget oppheng, ser jeg, til blazeren her oppe på siden. Her. Her er det jo blazer-oppheng. Så det her klær deg jo nå. Ja, det klær meg bra. Nei, det blir bra det. Jeg satt sånn, jeg får se den film og kose seg litt nå. Ja, det blir knallbra. Dette kan du få meg her nå, det er jo klassokker. Der er jo hjelperen vår. Han hjelperen her har gjort på oss godt. Fikk med deg sokka, han kjører i klakskånd. Ja, nå. Filmer jeg nå. Det er ikke helt så bra å være i Miami, så må du passe på. Nei. Ja, for du har jo vasket skoene dine. Ja, så kjører vi rett i hele stedet. Men ser han. Clean. Nei, men da turer vi til Miami, boys. Først New York. Let's go. Shit. Touchdown, boys. Endelig. Du har noe sånn som en stein, Emil. Åh, jeg sovet dårlig også. Ja, skikkelig dårlig. Faen, jeg sovet jo, vi satt jo så jævlig lenge på flyet før du tok av. Sånn er jo før, nå våkna jo i lufta. Yeah. Noen trener, noen har pause, noen late. Hvis noen trener? Ja. Sy! Men, folkens, skjer nå. Oi. Se på det her, da. Det er klasse. Dette er skikkelig klasse, faktisk. Det drar han, ass. Nå er det noe. Nå er det greier en bedre, altså. Spørsmålet, har du noen gang trent, har du noen gang trent på en sånn her utsikt? Nei. Har du? Nei, det er jo galt. Det er ikke sånn oppe i Ellefsen, som jeg. Nei, det er det fyrer ut. Trondheim er fint, men hallo. Ja, hallo. Ja. Sikk. Skjer med båtene, så er det bare også. Funnet oss en spinningssal her nå, så nå er styrkeøkta til en Adrian James. Vi starter med crisscross. Ok, sånn som. Ja. Godt fornøyd. Godt fornøyd? Lengt siden jeg har kjørt, så er klarten overraskende bra. Klarten overraskende bra, ja. Ulrik? Ja, bra. Jeg kjenner jeg lengt siden jeg har kjørt mager. Ja. Ole? Ja, jævlig god, ass. Det var tungt, ja. Jo, men det var en ærlig sak, det. Gås? Ja. Oi. Vent litt, la oss ta på solbrillene først. For en utsikt da, folkens. Hæ? Her er utsikten på hotellrommet. Eller på takterrassen. Med basseng. Her er andre VM. Her ser dere bassenget. Her blir det sikkert da sol litt senere i dag. Litt solings her. Kan bli nice. Det er dyreste lunsjen. Det er frokosten du har spist. Skru da. Nei, Emil. Du er den som er mest skeptisk her. Det var godt, men... Dyrt. Med dyr ljus. Så du er litt skeptisk også? Eneste som ikke har spist, som har spist dyrere frokost, er å tese. Her er vanlig standard på Besserud, men... Nei, det er ikke vanlig standard. Da er det engelig med det her i sånn design district. Det blir dyrt.
Ja, men husk på, vi har Holsweiler jo. Og Polo. Og Polo. Her er frokosten min i dag. Glutenfri lefse med kylling, tomat, noe grønt, egg, heslig vann og kjeks. Lefse er det? Hva heter det da? Lefse. Wrap? Nei, wrap heter det ikke. Det en wrap, ja. Nei, det jo at den wrapper inn. Lefse har wrapper inn i maten. Nei, festen må ikke være så vanskelig bort på hjørnet her. Det en wrap, men det utenpå er jo en lefse. Ja. Godt å ha vært for. Folkens, skal vi på trening, Formel 1-trening. Skal vi se hvordan det blir. Foreløpig har vi fått fiksa kun billetter til trening, så vi ser om vi kommer oss på selve løpet på søndag da. Men det er målet, men dæven så varmt det. 33 grader. Bra ikke jeg skal kjøre bil. Ja, for faen. Det er vi altså. Ja, det er brutalt. Er vi mulig der? Ja, det er voldsomt. Bare hør her nå. Nå kjenner jeg en ny bil. Det ser jo svettig ut her, men det er ikke så svettig som skjer ut som her. Ikke å bli for kjøla heller. Yeah. Nei, så nå har vi vært og sett på treninga. Og så hadde vi egentlig ambisjon om å se søndagen. Vi har ikke gitt opp helt ennå, men... Jeg tror det, men vi har vært der. Dritfett. God sammen. Så nå skal vi tilbake og spise middag. Chillen. Så før det blir beachen i morgen. Du skal handle litt, så du får litt shopping. Nice, må shoppe litt. Må shoppe litt. Hatt litt styrke, så nå er det løpetur. 500 grader. Ja, det er varmt, ja. Skal få rent godt i dag. Så jeg bare henger på kås. Han er jo i så sinnssykt form. Litt solbrent her, ser dere. Jeg ser jo knallrød ut, da. Ja, er du i hvert fall. Klapping skulle jeg. Fått deg noe salvatblad. Bomma på takkollapsa. Olo kjører salvatblad. Hele gjengen. Boysa koser seg nå. Ja, nå er det bra. Med kaninfor. Ja, det var godt. Det var godt? Ja, nå vet jeg ikke hva det smaket. Det var nei. Godt. Ja. Herlig, ja. Nå har det godt med burger, ja. Det har det godt med burger, ja. Velkommen til en ny dag, The Boys. Her er vi. Nå er det Formel 1 som gjelder. Søndagens regn. Eller regn, sier jeg. Søndagens race. Det er fett. Vi er inne. Ser vi digg. Like mye biler som folk, ja. Men jeg tenker... Martin Garrix spiller på. Martin Garrix spiller, men det jeg tenker da, i stedet nå, for å filme alt sånn som det her, ja. Så filmer vi alt, som vi bare alle klippene, alt vi har, alle bildene, så bare legger vi inn det etter det her nå. Ja. Så ser vi hva kvelden bringer, men nå kommer alle klippene
mer sånn som det her. Ikke sant? Jeg vet dere liker meg best sånn, men det må gå. Nå må vi høre, nå må vi se sånn. Så det blir neste nå. Nei, tenker jeg det blir show, så jeg vil følge med. Ja, vi på en tak der også, bare. Vet du, det en parkeringskjeller? Ja, vi Svitten på en parkeringshus. Det var da noe av det verste for en start på dagen, ikke sant? Det største pannkake jeg har sett. Kake? Isak! Og gola. Du skal ikke gå tom på golfen i dag, Vish. Her kjører vi noe... Kjører vi noe toast. Så det planen min er toast. Det blir nice. Nå snakker vi, boys. Her har vi fått to... Tre golfbiler klar. Det blir alvor. Her er klær å se fest. Herre min hatt for en green! Åhåhåhå! Nå må vi skal få GPS'en der da. Ja, klart har vi GPS. Vi skal gå igjen. Ja, det blir en sinnssyk runde faktisk. Jeg klarte å jeble ut en gang. Jeble ut, ja. Hallo! Hallo! Velkommen folkens, ny dag. Hva skal vi holde? Miami Heat mot Philadelphia 76ers. Game 5, Eastern Conference semifinals. Kjør! Kjør da! Ja! Resten da, jeg har vært stoppet i sikkerhetskontrollen, så de kommer ikke. Men her, nå blir det så. Det er jo din dag, Ole. Ja, det er min. Det er din dag. Det her er jeg med på, faktisk. Du har gått og ventet på her i lenge nå. Jeg har det. Så da blir det. En kjør, Ole, jeg er stokka. Ja, jeg er stokka. Nei, jeg er så klar. Skal ikke ta her og spise til? Skal være til kamer, da. Ja, vi må jo det. Men det blir jo ikke det. Det blir jo en liten time. Ja, vi bommet jo litt. Sånn er det. Så legger utenfor tur. Tar du på sparket? Han bak her da, er jo sovnet, eller? Nei, jeg er jo solbrent, jo. Skal film ryggen til, for jeg satte på han nå. Skal vi få se. Den er så solbrent. Let's go! Det er ikke verst setet her, da. Nei, det er strålende. Det er bra å være happy med setene, da. Ja, setene er kjempebra. Karl, vi skulle gjerne sotte ned på det her, men... Vi mangler noen millioner følgere på Instagram. Ja, det er sant. Kanskje neste år. Kanskje neste år. Kanskje neste år. Kanskje neste år. A few moments later. Boys, havna... Nå har vi mistet to. Det er trist. Det er trist. Jeg har glemt å filme, men jeg har sovet som en stein. Nå har vi kommet til Oslo. Så vi skal egentlig si oss ferdig med turen. Så jeg tror vi bare gjør det kort, da. Peace out. Er dere fornøyd? Ja. Meget bra tur. Ja, da sier vi oss happy her, og så takker vi for videoen her. Og så ses vi om... Når vi ses, det blir spennende å se. Bye bye. Bye bye.